Ja, riktig god morgen, mine venner. Ja, nå har de arrestert 6 personer i Porsgrunn etter funn av en bombelignende gjenstand. Mistenkelig gjenstand, som de kaller det for. Så terroren har kommet til Norge, den. Nå har vi ikke tid til å lage noen skikkelig kaffeblogg i dag. Jeg må bare enda en gang si at i disse terrortider så synes jeg, altså NRK de setter rett og slett kvinnefrigjøringen tilbake til steinalderen med å normalisere et kvinnfolk som går med hijab. Altså hijab er kvinneundertrykkende. Det er ikke noe vi har lyst til å promotere i Norge. Dessuten er det et reklameplagg for IS, som de misbruker til svindel med retten. Altså, ikke glem Hodne-saken. Altså, hun anmeldte Hodne bruker ikke hijab engang, men hun forstod at hvis hun provoserer, så kan hun vinne erstatning i retten. Det var det hun gjorde. Rett og slett en jævel og ingen troende muslim. Rett og slett en provokatør. Hijab, det er noe som mannfolk vil at kvinnen de skal bruke for ikke friste andre. Rett og slett et mannfolk egoistisk antrekk. Skikkelig kvinneundertrykkende. Og niqab, det er bare enda verre. Bare hør her hva niqab er. Niqab Asel Manoucheri, generalsekretær i LIM, likestilling, integrering og mangfold. Også troende muslim. Du mener ikke niqab har noe i islam å gjøre. Hvorfor det? Nei, først og fremst så vil jeg takke for at vi blir invitert. Det er viktig å få med de sekulære sine stemmer i dette. Men din mening om niqab, og at det ikke har noe i islam å gjøre? Nei, altså niqab er et verktøy som blir brukt i salafismen og wahhabismen, som er da en tolkning av Koranen. Ja, salafisme er et uttrykk jeg har hørt mye i det siste. Kan vi bare kjapt ta hva det er for noe? Ja, i korte trekk så er salafisme den rene tolkningen av islam, altså den bokstavlige tolkningen. Konservativ tolkning, den mest konservative. Du kan få tag i. De tar avstand fra egentlig alle andre tolkninger og mener at disse tolkningene er den riktige. Og du mener ikke det er ikke en retning du... Det er ikke en retning vi ønsker i Norge, for det første, og det er ikke en retning som er forenlig med de verdiene vi har i Norge. Men hvordan mener du at niqab ikke har noen ting med islam? Ja? Nei, for det niqab kom, plagget kom før islam. Og det er ingen plasser i Koranen hvor dette er bestemt at den må gå med. Så jeg tenker å bruke det som et religiøst plagg blir også å trekke det litt langt, synes jeg. I Frankrike da har de satt fyr på en flyktningeleir. Det vil man i hvert fall ikke skal skje. Det er det som er problemet. Altså, mange reagerer helt feil. De blir høyreekstreme. Altså, vi går på karaoke og synger John Lennon med. Karaokebaren ligger tilfeldigvis i John Lennons gater til og med. Sånn er det mer agere. Gå ned og synge Imagine. Imagine there's no heaven and no religion to living life in peace. You may say I'm a dreamer. Men jeg er ikke den eneste som drømmer om fred. Det er bare disse ekstreme muslimene som bare drømmer om krig. Det står jo i Koranen deres. Ja, vær i dag, det er ikke så verst som dere ser. Det kommer til å bli en fin påskedag her i dag igjen. Og jeg skal ut og filme flere sånne påskeprosesjoner. Og det... Jeg har ikke fått tid til å redigere ferdig den fra i går. Så her i kaffebloggen får dere bare en sånn kort versjon. Så får vi se hva som skjer med den lange versjonen etter hvert. Den burde være ferdig om en 3-4 timer. Ta litt tid til og med på iPad. For det... Det skal jo ikke se alt for galt ut, så må jo... Kan ikke bare ta oss og trøde sammen automatisk. Da hadde det jo gått mye fortere. Nei, her er den fra i går. Jeg sa at jeg skulle stå og filme med 100 Montaditos, men av en eller annen grunn så hadde de forandret starten, så de gikk ikke forbi 100 Montaditos. De gikk andre veien rundt skolen, og så inn konsepsjon. Men vi fikk noe improvisert. Relativt brukende plass til å stå og filme likevel. Nede på plassen.
Og i den lange versjonen så det mange forskjellige plasser på plassene, men her det sånn stort sett, bortsett fra helt i starten, rett foran Juda Mentoren kun. Her altså påskemandag fra i går i Merida. Så får dere se været i Stavanger på vestkysten, når det kommer der etter hvert. For ikke tid å vente.
Sorry. Det er som mal. Thank you.
Bengali. Yeah.
bien. Fuerte para arriba, ¿eh? ¡Ay! If you don't have any art, you're pretty much lost.